Da har jeg tenkt å bruke litt tid på å bare beskrive noen kunder og prosjekt som vi kjenner. Prøve å se det litt i den sammenhengen som vi har, av de tingene vi har vært igjennom så langt. Så det jeg også ønsker å vise med de eksemplene her, for det er ganske ulike type eksempel. Ulike bedrifter, ulike produkter og ulike marked som de går mot. Mye er uansett det samme, men de har litt ulike utfordringer og utgangspunkt. Den første kunden, det er en relativt lokal kunde i Sykkylven. Skal vi se. Ikke sikkert det er så mange som kjenner til dem, men nå kom den her, skal vi se. Men det er en kunde som produserer transformatorstasjoner. Ferdig som transformatorhus. Så det trengs sikkert ikke gå så mange hundre meter unna her før en ser en av produktene deres. Nå har de vel også andre konkurrenter, men de er ganske mye brukt i distriktet her også. Skal vi se. Ups. Så skjer det da. Sånn da. Når de henvendte seg til oss, de har brukt våre ERP-løsninger, M3, tidligere, som da tidligere heter Movex, i ganske mange år. Og når de henvendte seg til oss, så var det med utgangspunkt i at de hadde fått et krav fra en kunde. Så der var ikke utgangspunktet en strategi med at de skal ut på nye marked. Det var en strategi med at de ønsket å øke kundeservicegraden, kundefornøydheten, med å tilfredsstille i første omgang da en spesifikk kunde, tror det kommer til en etterpå, som da hadde et spesifikt ønske. Det Møre Trafo leverer er jo da sånn som det her, av og til bygd inn i hele hus som leveres. Og en problemstilling der, det er at stort sett to produkter aldri lik. Det vil si at hvis du går på nettet til Møre Trafo, så vil du se ulike produktgrupper, ulike kategorier av dem. Men et ferdig produkt har i tillegg en del egenskaper som må defineres i hvert enkelt tilfelle. Så kundene til Møre Trafo er jo elverk. Det er jo sånn som Ista Kraft her, og Hafslund og den typen kunder. Og dem som bestiller produkter er jo ingeniører. Så det de ønsket å erstatte, det var da prosessen med å måtte ringe til en ordremottaker, som da tok imot hvert enkelt spesifikke krav, og da la inn en ordre. Det gjør jo det at det her er uansett ingen løsning som er aktuell for massemarkedet. Det er ikke den måten her, du skal ikke nå ut til et bredt spekter med kunder. Det er ganske geografisk avgrenset. Skal de inn på et nytt marked, et nytt land, så må jo de ha en strategi og se det i forhold til produktene sine. De er vel i dag i Norge og Sverige. Det er ikke bare å gå til et nytt land, for det er helt andre krav på produkter. Men poenget, det var jo å gjøre produkter
Og dermed bedriften mer attraktiv ved å gi den muligheten. Men her kan jeg si at det er ikke bare å gå ut og kjøpe et hyllevareprodukt. Det finnes jo e-handelsløsninger, så du kan kjøpe, du kan leie for noen få tusenlapper i måneden eller noe sånt, som flere bedrifter har tatt i bruk med stor suksess. Men det er klart, her holder det ikke å velge fra en produktliste og angi hvor mye du vil ha når du vil ha det. Her er det ingeniører som skal inn med mye informasjon. Det vil si det at e-handelsløsninger er en fullt integrert sak med ERP-en. Så hvis vi ser på løsninger hos Møretrafo, som da kjører M3 i dag, kanskje litt smått, M3. I M3 så ligger det jo da ordrebehandling. Jeg er ikke så flink til å skrive på tavle, ser jeg. Det ligger produktstrukturer med det som vi kaller for bill of material, altså en stykkliste. Problemet er bare at en stykkliste til et sånt produkt, den er ikke lik hver gang, så det ligger et regelverk som er ganske avansert. Og det ligger alt rundt innkjøp, logistikk, ja, det var produktstruktur, her ligger det produksjon, det ligger finans, og alt ligger i entren selvfølgelig. Når de skulle ha en e-handelsportal på det her, så kreves det ikke bare det at en kunde går inn og identifiserer seg i forhold til et kunderegister, men det krever det at når kunden har plukket fra en produktliste, så er de nødt til å ha et angi en del svar som gjør at det kan skapes en produksjonsordre, og at det kan skapes innkjøpsbehov, eller behov for å plukke fra et lager, for å lage det spesifikke produktet. Så det vil si at den e-handelsportalen som de har, jobber interaktivt fram og tilbake mellom M3 og e-handelsportalen. En annen måte å løse det her på, som nå finnes en variant av, det er å ha to regelverk. Du har ett regelverk som ligger i M3, eller da i ERP-systemet, og du har ett regelverk som ligger i e-handelsløsninga. Og det krever da enten meget avanserte grensesnitt for å replikere data frem og tilbake, eller det krever at den vil likeholde manuelt to steder. Og du er nødt til å vedlikeholde den typen her av informasjon to sted, så kan den være 100% sikker på at det blir mismatch etter hvert. Og det vil si at når en kunde har bestilt noen ting her, så får noe annet ut herifra. Så det gir jo en del klart definerte rammer rundt hvordan en e-handelsløsning måtte lages. Det gjorde også at kunden Møretrafo satt igjen med et meget begrenset antall alternativ. Egentlig to stykk. Og det er å lage noe helt selv, eller å kjøpe løsninger fra oss. Jeg har lov å drive litt markedsføring da. Men det er fordi at vi
leverer jo kun løsninger mot M3, og vi har derfor bygd inn den tette integrasjon som gjør det her mulig. Poenget var ikke å markedsføre vår løsning, men poenget er å se det at det her kravet her gjorde at jeg måtte ta spesielle hensyn i forhold til hvordan løsningen skal spille sammen med ERP-løsningen. En standalone-løsning ville ikke hatt den effekten jeg ønsker. Så forhåpentligvis så kan det være et konkurransefortrinn for dem, men primært var det for å tilfredsstille eksisterende kunder. Og så kan de da sekundært ha ut effekt med å gjøre det mer være mer effektiv intern. De slipper å ha noen som skal sitte og ta imot den typen bestillinger. Og kunden kan også jobbe på andre måter. Problemstilling her, altså det høysesongen for Møretrafo, det er jo sånn som på høsten med mye storm og mye lynnedslag og sånn. Hver gang når jeg leser om at det har vært mye lynnedslag rundt omkring, så har de gode tider for det. Det er mye bestilling av nye transformatorer. Og det der kan skje ikke nødvendigvis mellom 8 og 4, og må ofte bestilles raskt for å få rask levering. Så det betyr også at kunden nå ikke trenger å forholde seg til begrenset åpningstid, for å si det sånn. Ja. Et annet prosjekt som vi har som har lagt ganske mye føringer for løsningen vår også, det er Bring Supply Chain Management. Det er i Sverige. Det er jo Bring som alle kjenner. Tilfellet her er den grønne delen av Bring også, det med transporttjenester. Men den divisjonen der av Bring, den tar mer enn bare å sende pakker fra A til B. Den kan ta ansvar for hele logistikk-kjeden. Det er også business to business. Og formålet de hadde var å øke servicegraden mot kunder, og ikke minst øke intern effektivitet. Nå skal jeg se, jeg er ikke så overbevist om at det ser så bra ut når du tar det opp her. Skal vi se. Jeg snakket i sted om at det er viktig at løsningen ser intuitiv og ser attraktiv ut for brukerne. Jeg vil ikke akkurat si at den her gjør det her, men jeg vil skylle litt på prosjektøren der også. Han tar bort litt farger. Det gikk det litt trekt. Det har med at nå går inn på en testmiljø. Det gikk det meget trekt da. Det var merkelig. Og det er nok mest sannsynlig ingen som har vært inne tidligere i dag, og da har man startet opp ganske mange tjenester. Men det gikk... Nei. Hva er det som står der da? Jeg kan se om jeg får opp noe her i kveld. Det kan være at de blir stoppet av en eller annen brandmur. Nei. Hvor kommer det? Dette så ikke spesielt bra ut. Det betyr egentlig ikke så mye heller da. Det er litt vanskelig å se her.
jeg ser ingenting. Jeg får heller forklare det. Skal vi bare gjøre et forsøk til her. Nei. Det er i alle fall en portal som er satt opp hos Bring for å betjene IKEA. Uansett hvor nede i verden og går inn på IKEA og går i restauranten, eller restauranten, kafeteriaen, eller kiosken, altså kjøpe et eller annet som er mulig å spise, så er det Bring som har ansvar for logistikken. De har ikke bare ansvar for å transportere varene fra lager og ut til IKEA. De har også ansvar for å holde lagret og kjøpe inn til lagret. Så de har alt, hele forsyningskjeden til IKEA på den typen varer. Den portalen her, hvis det hadde vært mulig å se litt bedre her, den er laget opp sånn at på bakrommet, som går på IKEA i Oslo eller Trondheim eller noe sånt, så kan de gå inn på PC-ene sine og logge inn, så får de opp produkter, de matvarene som de vanligvis pleier å ha. De kan ha faste bestillingslister, de kan ha nye produkter i egne kategorier, det kan være kampanjevarer, det kan være alt mulig sånn. Men det er altså kunder som repetitivt, kanskje flere ganger i uka, går inn og rekvirerer matvarer av ulike typer. På en måte så er det jo som en bedrift som internt rekvirerer fra et lager til et annet, men det er altså en tredjeparts aktør, som da i tilfellet er Bring, som både har laget portalen, og som da tar seg av alle tjenestene for å komme dit. Det som Bring da har gjort videre, det er at de har bygd det her også ut mot andre kunder etter hvert. Helse Sør-Øst, for de har også kunder i Norge. De bruker det her blant annet til å rekvirere diverse, ikke medisin og sånne ting, men en del som forbruksvarer. Og det siste prosjektet vi hadde nå var Altibox, sånne fiber basert tunere. Logistikken rundt å sende dem håndteres også via den samme. Så det Bring har valgt å gjøre her, det er, nå går de også videre med en del andre løsninger, det er at når de går og selger sine tjenester til for eksempel Altibox, nå har de noen nye prospekt de jobber med, så setter de opp sånn, transport, lagerhold, de har e-handel, de har en del tjenester til vi leverer rundt automatisert scanning, altså det at de også kan få løsninger for å rapportere logistikkflyten med strekkodeskanning og sånn. Det kan være returløsninger. Altibox, det er mye retur. Du returnerer en tuner og skal ha ny en. Det var en ting til jeg tenkte på. Ja, de utvider i alle fall stadig. Så det de gjør nå, det er at de går mot sine potensielle kunder, og så sier de, jo, vi er interessert i transportløsning. Ja, vi er interessert i lagerhold. Jo, men hvis dere skal ha det, vil dere ha full kontroll på lagret deres, og rekvirere lagret via en e-handelsportal? Ja. Ok, skal det også være returfunksjoner? Og har lag da som en opsjonsliste,
så de bruker mot i sin markedsføring av sine tjenester. Så det her er da blitt, selv om den ikke så smart ut akkurat her, når det meste forsvinner her, så er det her da blitt en av de konkurransefortrinnene de bruker i forhold til andre transportører. Det siste er at vi driver nå å involvere også business intelligence i det her. Sånn at når IKEA eller noen andre går inn, så kan de også trykke her for å se hvor mye har vi kjøpt av den typen varer i fjor, hvordan er forbruksmønstret vårt. Her har vi varer som vi vanligvis må kjøpe inn mer av før jul, og så videre og så videre. Så da er det en del av samme portalen. Så de har bygd det her inn som en totalt integrert del av tjenestetilbudet sitt. Så strategien har vært det at en, effektivitet. Nå er de i stand til å håndtere mange flere som IKEA. IKEA er fortsatt den største kunden deres. De er nå i gang med å også rulle ut det her i Sørøst-Asia, og da har de dekket hele verden. Så det er en del, det er viktig for å få den effektiviteten, men det er også blitt en del av det tjenestetilbudet som er. Så der en kunde kanskje spør om en transportløsning, inklusiv en lagerhold, så har de nå også mulighet til å gi dem en løsning som gjør at bestillingsprosessene deres blir mye enklere. Et alternativ ville jo selvfølgelig vært at de kundene som IKEA sendte elektroniske dokument med samme informasjon. Problemstillingen er bare at det er ikke sånn det fungerer ute i IKEA-butikkene. I en IKEA-butikk så er det noen som gjør en vurdering på ettermiddagen og legger inn bestillingen på kvelden og skal ha varer neste morgen på en enklest mulig måte. Og Altibox, der er det jo, har du jo problematikken med at du skal returnere en type vare, og du skal ha en annen type vare i retur, og er da nødt til en portal der du får all den informasjonen. Det her er et prosjekt vi jobber med i øyeblikket. Bring har vært oppe og kjørt i flere år, men det jobber vi kontinuerlig. De har hele veien nye prosesser som skal dekkes, og nye kunder som vi skal hjelpe med å støtte opp. Men det her er en helt ny kunde vi har. Det heter Lantmännen. I Sverige og Danmark så vet alle hva Lantmännen er, for det er et sånt kooperativ. Litt sånn som Felleskjøp i Norge, men de har også andre områder. Så den delen som vi har her, Cerealia, det er et kooperativ blant i jordbruket i både Sverige og Danmark, som da leverer korn og andre råvarer inn mot industrien. Det er også fokus på business to business. Og her har strategien vært å øke servicegraden og bli mer effektiv internt. De har da, vi kjører tostegsprosjekt, de skal ha opp en full kundeportal, e-commerce-portal, med sånn self-service tankegang med at kundene kan gå inn og få både bestille ordre
og så få informasjon om for eksempel hvor mye de har kjøpt og sånne ting. Men de startet på mobilitetssiden. Så det de var ute etter, det var en ordreportal på vanlig måte. Og i prosessen så fant de ut det at kundene deres ville jo faktisk helst slippe å gå på bakrommet og logge inn i en portal. De ønsker å bruke det de har for hånda. Så det de har, jeg har en beta-versjon her. Ups. Den er ikke helt kjørbar. Skal vi se. Så de har startet opp med å gi kundene tilgang til å bruke apper. De startet med en iPhone-app, men jeg har også samme løsning både for iOS-nettbrett og Android-nettbrett. Men plukket ut en pilot med å bruke faktisk iPhone. Jeg må si jeg var ganske skeptisk til hvor funksjonelt det er å ha en, den typen løsning på en sånn enhet som det her. Men det var jo interessant å prøve, så vi ble jo med på det. Så de sine kunder, de har da via en sånn mulighet til å gå gjennom produktkatalog, sjekke priser, ta opp bestilling. Og skal også koble det her til strekkodelesere, sånn at når de, det de gjør er å gå ut på sitt eget lager og skanne varer og bygge opp ordren, kontrollere hvor mye den beløper seg til, og kan trykke her. Og så går den inn hos Serialia som en ordre. Så det de har valgt, det er å kombinere da en tradisjonell e-handelsløsning med mobile løsninger. For på den måten å flytte løsninger så nært dem som faktisk ute hos kundene til Serialia, og de personene som faktisk tar opp ordren, det vil si går ut på lager og sjekker hvor mye de har, planlegger hvor mye de trenger neste uke og sånn, at de kan gjøre det de har behov for ute på lagret, bare med en mobiltelefon. Nå vet jeg ikke akkurat strategien bak konkret, men sånn som jeg forstår det, så er det jo det er jo initiert av landmannen selv utifra å øke effektiviteten. Så få ned intern kost, løse ting mest mulig elektronisk, og faktisk flytte arbeidet, akkurat som bankene har gjort de siste 10 årene, så har de jo flyttet jobben ut til oss som kunder. Det er jo egentlig det Serialia gjør. De flytter jobben ut til sine kunder. Men for kunden så oppleves det som en økt kundeservice. For det forenkler prosessen for dem også. Skal vi se. Det neste eksempelet, det er initiert på en helt annen måte. Det her synes jeg er en ganske interessant eksempel. Det finnes jo mange, mange sånne som det her. Vi har ikke levert e-commerce-løsningene, e-handelsløsningene til dem. Det vi har levert til dem her er BI-løsninger. Så de har sine salgs- og finanstall og alt sånt via våre løsninger. Vi har en utviklingsavdeling i Singapore med noen programmerere som sitter i Singapore og Filippine. Og det er via dem, for de forhandler også våre løsninger. Det er via dem vi kom i kontakt med den kunden her. Dette er en kunde som
som har bygd hele forretningsideen sin rundt e-commerce. Jeg var på besøk hos dem, og det eneste de har er noen kontor og så et lager med en haug med vareprøver. Det er alt som finnes der. Og der sitter de og designer varer. Og så tillegg til å designe produkt, så håndterer de selvfølgelig regnskap og sånne ting. De håndterer IT, men alt annet er outsourcet. Så når designerne bygger opp en ny kolleksjon, så er det jo innkjøperen sin jobb å forhandle frem via stort sett produsenter i Kina, hvor det kan produseres billigst og best og raskest. Når de har en ny kolleksjon klar, så må kundene gå inn på ordreportalen, Lobonito, som søker på den, så finner den. Jeg tror de kun forhandles i Sørøst-Asia. Og alle ordreopptak er via nettet. I tillegg så har de vært flink på å bevisst bruke Facebook som en markedskanal. Så hvis en ser nedover, blar litt nedover i Facebook-siden deres, så ligger det her, alle nye produkt går ut her. Så når de har en ny kolleksjon, så legger de selvfølgelig ut litt teasers her. De får respons fra kunder, eller fra potensielle interesserte selvfølgelig. Her, litt vanskelig å lese på prosjektøren her, men her ligger det forespørsler. Jeg så en av de siste her var lagt ut, noen som etterlyste svar på en mail. Så de bruker blant annet Facebook, sikkert også Twitter, Instagram, andre løsninger, men jeg har ikke vært inn og sjekket dem, men bruker det som primært markedskanal. Og så selvfølgelig da, er det bare å trykke seg inn, så havner du på nettsiden der med, så kan bestille varer. De er bevisst på de kjører ikke ut store mengder med produkt. De er bevisst på å gjøre litt hype av det. Få mest mulig aktivitet. Det er sånn at de har store utfordringer med serverene sine hver gang de kommer ut med en ny kolleksjon. For da har de klart å bygge opp en interesse for det, så gjør det at alle skal inn og ha dem en gang. Og når det er tomt, så er det tomt. De produserer ikke opp mer, fordi at da ødelegger de jo den gimmicken som er rundt det, med at det omgjør å være raskt ute for å bestille. Og så analyserer de. De bruker alt de kan av data fra sitt eget salg. De er ute og søker på treff på hjemmesidene. De henter statistikk i forhold til bruk av Facebook. Og utifra det her analyserer for eksempel at i Indonesia så har den modellen i de fargene slått meget bra. Og på grunn av at de jobber på den måten, de har ingen lager som bygger opp. De kjøper bare et produksjonsserie. Så har de mulighet til å raskt endre. Så i stedet for det tradisjonelle Hennes og Maurits og sånn, som har sin sommerkolleksjon, høstkolleksjon og så videre, så kan de her komme med nye kolleksjoner, og det de gjør, det er at de tar hensyn til forrige månedssalg. Som sagt, de kjører ikke opp produksjonsvolumet hvis de har et selv bra av et produkt, men de ser hva er det som selger bra i et visst område, og så lager de produkter basert på det for å utnytte da den interessen. Ja, skal vi se.
De er ganske nystarta. Jeg husker ikke hvor store de var, men i alle fall, de er ikke spesielt store enda, men salgsvolumen er enormt stor i forhold til størrelsen på bedriften. For som sagt, hvis du besøker dem, så er det ikke mye som ligner på en manufaktur eller den typen bransje, med at de har ikke lager, de har ingen som tar imot ordre, ingen som jobber med sånn. All markedsføring på nett. Alle varene går fra produsent via distributører eller via transportører ut til kunde, uten at de selv har berørt dem. Så det eneste produktet de selv har fysisk kontroll over er vareprøver og da ting altså er under utvikling. Som sagt, de her har jo da hatt en strategi med at det er sånn de skal drive business. De har jo hatt den fordelen at de har ikke et gammelt konsept å dra videre på. Det er klart, henne som Maurits kunne ikke gjort noe sånn. Fordi at de har jo sine store saksvolum via butikkene. Alternativet for dem ville nok vært, vil være da, som flere store kjeder uansett har, det å ha en parallell e-handelsløsning. Men så lenge som du har også den tradisjonelle delen, så har du jo ikke mulighet til å jobbe så effektivt i forhold til både markedsføring og logistikken. Har du butikker, så har du en risiko i forhold til å bygge opp varelager på produkt som du ikke selger. Du er også nødt til å ha en lengre horisont du planlegger på. Nå er det vel hva heter de spanske som finnes nå overalt? Ja, selvfølgelig, Sara, ja. De har jo en helt annen prosess enn mange av tradisjonelle, med mye raskere utskifting av kolleksjoner. De gikk jo bort fra det med, de har mye tettere prosess fra produktutviklerne til produsentene til logistikken ut til butikk, så de kan, jeg vet ikke hvor raskt de kan reagere nå, men de kan reagere på noen få ukes varsel i forhold til trender. At de ser at produkt går dårlig eller produkt går bra, så de har en mye raskere utskifting av produkt enn det som tradisjonelt har vært. Mulig du har sett litt på dem. Da kjenner vi godt til. Men de her har, det her er jo mye mindre enn Sara, men de her har jo da, på grunn av at de har fjernet butikkleddet totalt, en mulighet til å øke effektiviteten enda mye mer, selvfølgelig. Ja. Er det noen spørsmål rundt kunder og case? Prosjekt? Det er i alle fall interessant sånn fra vår side å se, selv om ikke vi har levert e-handelsportalen her, så er det interessant å se dem som tar strategien fullt ut i forhold til utnytte. Her er noen som har mulighet til det, for de starter egne fra scratch. Men også interessant å se andre. Og vi har jo noen andre kunder som også har spenstige ambisjoner, men utgangspunktet til mange er jo det at de må forholde seg til det eksisterende, og gradvis eventuelt gå over til e-commerce, enten utifra at de ser et markedspotensial, de kan se en effektivitetsgevinst, eller det er et konkret krav fra kundene. Litt for mange føler jeg jobber vel kanskje litt reaktivt utifra at a la bokbransjen, som der jeg mener at de gjør bare det de er nødt til, fordi at markedet krever det. Men hvis de hadde vært litt mer offensiv og proaktiv, kunne utnytte det på en helt annen måte.
så ser jeg at det er selvfølgelig skummelt å utfordre sånne ting når de er i en bransje som er ganske lukrativ i utgangspunktet. Vi har alt brukt tre kvarter, men er det greit at vi bare fortsetter gjennom de forholdene vi har igjen her? I stedet for å ta noen pause nå. Jeg har, som sagt, prøvd å gå gjennom litt stoffet i den her og plukket ut litt området. Det er litt frem og tilbake i forhold til det har gått gjennom så langt, men hvis vi går videre og ser på kapittel 13 og 14, så har jeg plukket ut noen områder. Den her tror jeg ikke jeg skal si så mye om. Det er litt tilbake til det vi snakket om tidligere også. Det står en god del her rundt hvordan man kan måle effekten av ting. Og det er sånn som jeg ser det i alle fall ganske viktig, at i en etableringsfase av en e-commerce-strategi definerer klart de målene han har. For klart, de fire eksemplene som jeg hadde, de er ganske forskjellige i forhold til utgangspunktet, hva de ønsker å oppnå. Og da bør han definere hva han ønsker å måle, definere hvordan han kan måle det, og gjør korrektive tiltak. Har ting den effekten den ønsker? Kanskje noe av det vanskeligste er å ta ut rene kostnadsbesparelser. For mye av kostnadsbesparelsene har jo ofte med ting som er litt mer omfattende. For eksempel at han skal gjøre ting med færre personer. Hvis den har en mulighet til å øke markedsandel, så kan jo det like gjerne være å kunne øke transaksjonsmengde, omsetning, men på et samme kostnadsnivå i forhold til personell og sånn som tidligere. Hvis den har den muligheten, så er det jo, da kan den jo se effektene uten at den må gjøre kanskje tidkrevende og kostbare tiltak som å redusere folk. Når det gjelder sånn som siste eksempelet her, så er det klart at de har jo en ekstrem ekspansiv strategi. For dem er det jo utrolig viktig å måle om de tingene de gjør er riktig. Hvis de for eksempel baserer seg på at alt av nye produkt skal ut på Facebook. Når nye kolleksjoner kommer, så legger de ut bilder, legger ut teasere, bygger opp litt hype. Hvis de sovner i timen og ikke får med seg at målgruppa har beveget seg fra Facebook over til noe annet som primær kanal for å få sånn informasjon, så vil jo de kunne få et stort problem. Så for dem er det jo viktig å hele veien også analysere hvordan konsumentene agerer, hvor de får informasjon, hvor er det nye kunder kommer inn. Og i dag er jo stort sett alt sånn mulig å analysere. Hvilke kunder bruker hvilke tjenester og spør etter hvilke ting. Hvor får vi mest treff fra å analysere. Så klart Lo Bonito, hvis plutselig alle som bruker Facebook er 50 pluss, så har jo de et problem, siden målgruppa deres er nok fra 15 til 35 år, primært på klærne. Her skal det være fem ringer med noen piler. Men teksten er i alle fall her. Det er i boka her, i forhold til konkret hvordan den skal gå frem, egentlig en ganske god modell. Så
på side 688-689, som beskriver en del ting i forhold til konkret arbeidsgang fremover. I forhold til å utvikle og også administrere en e-commerce-plattform. Identifying, justifying, planning. Justifying står det mye om der. Jeg har ikke vært inne på det, men det går jo også på å gjøre en return on investment-analyse eller å forsvare strategien for det den skal gjøre. Skape en arkitektur. Det som kanskje jeg synes det står litt lite om her, som jeg mener er viktig, det er at e-handelsløsninger er nødt til å spille tett sammen med bedrifter sine andre løsninger, altså primært ERP-løsninger. Hvis man tenker e-commerce uten å tenke på forutsetningene i ERP-løsninger, spesielt i forhold til integrasjonsmulighetene, hvis man glemmer det, så kan den enten havne ut i et ekstremt dyrt prosjekt, langvarig prosjekt, men den kan også risikere å havne ut i en dårlig løsning. Så i forhold til arkitektur, så mener jeg det er viktig å ha primært fokus på det. ERP-løsninger skal gjerne leve videre, selv om man skal opp en ny e-commerce-løsning, og de tingene her bør spille godt sammen. Ikke alle ønske eller kan jobbe med en integrert løsning, sånn som både Møre Trafo sin nevnte og Bring sin løsning, som jobber da 100% integrert. Men uansett om en ønsker at løsningene skal være litt mer atskilt, så må de spille sammen. Og i et e-commerce-prosjekt så er integrasjon, det å få løsningene til å spille sammen, ofte det mest kostnadskrevende og tidkrevende. Spesielt hvis den har glemt det i fasen her. Det er viktig å få løsninger til å se attraktivt ut. Det skal grafisk se bra ut. Men hvis den glemmer det som skjer videre bakover, litt mer kjedelige ting som å spille sammen med en ERP-løsning, så vil den få utfordringer senere i prosessen her. Basert på det her, velge opsjon for hvordan ønsker den å gjøre det. Skal den utvikle selv? Skal den kjøpe ferdige løsninger? Skal den gå på cloud-løsninger? Jeg føler vel at den moderne kan hende står uten at de har fått det med meg her, men jeg føler vel at de to områdene her, det er ikke alltid du kan se det som steg. I en del tilfeller så vil det også være riktig å kanskje gå tilbake og justere arkitekturen basert på hva man velger her. For det her er jo primært en teknisk ting. Installasjon, testing, integrasjon, deploying. Det er jo hands-on-jobben. For oss som leverandør så er det jo primært her vi er inne. Det kommer jo litt inn, i alle fall der og der, men det er jo her. Her er jo det vi definerer som et prosjekt, når vi har fått forespørselen og blir valgt. Samme her også. Integrasjon, det praktiske, skal skje her. Men hvis man har glemt integrasjon, og ikke tatt med det her, så vil man mest sannsynlig måtte gå et par hakk tilbake og gjøre kanskje vurderinger. Hvis man har valgt løsning her uten å tenke på integrasjon, så har den en stor utfordring. Hvis den da har bommet på det, kan den være heldig om. Og så det neste. Operation, altså vedlikehold. Og det som er viktig med sånne ting, det er jo det at det har ikke bare med teknisk vedlikehold, men det har med innhold å gjøre. Selvfølgelig innhold, sånn som produktinformasjon, andre ting, det må jo kontinuerlig oppdateres. Da er vi tilbake her igjen på integrasjon. Hvis man har glemt integrasjon som en viktig del, så vil det være en krevende sak. Men det er også viktig å få med seg at når man er ferdig her,
så må jobben fortsette, for som alle vet, websider som ikke endrer seg, sider som ikke endrer seg i forhold til hva muligheter tjenester de gir, de vil sakte dø hen. Så vi sier det, programvare og løsninger, det er ferskvare, det er, når de har levd en stund, så er de nødt til å fornyes, og de som ikke gjør det kontinuerlig, står plutselig overfor en meget stor jobb. Så den modellen her egentlig er ganske bra og godt beskrevet her. Men at ta, det hensynet til integrasjon tidlig i prosessen er etter min mening og min erfaring ekstremt viktig. Ja, det her er vel litt det samme som vi hadde i tidligere bare. De ulike strategiene. Hvis vi går tilbake her også, så er det klart at mange som har hatt sånne løsninger oppe, de erfarer kompleksiteten av det her, og vil neste gang de går hit og skal gjøre en ny vurdering, ofte ende opp med å gå på løsninger som kanskje er cloud-basert, eller i alle fall basert på standardløsninger i neste runde, fordi at det her blir oppfattet som ganske krevende å administrere, spesielt hvis du har utviklet en løsning helt fra scratch selv, da må du jo også gjøre all vedlikehold og all oppgradering. Fordelen med å velge en standardløsning, det er jo det at da drar du nytte av all erfaring som andre kunder gjør, som da bygges inn i produktet. En annen ting som skjer mye nå, det er jo altså outsourcing av IT-løsninger har jo vært vanlig ganske lang tid. Det går jo mye på at du helst ikke vil ha serverene på eget hus, og du vil slippe å ta backupa, men mer og mer går det også nå på tjenestene med å administrere det mer i praksis. I Merit så er det et område vi jobber mye med for tiden. Det gjør også mange andre som vi konkurrerer med, og også innenfor andre løsninger enn M3. Og det vi ser er at flere og flere bedrifter ser gevinsten med å betale en fast sum hver måned til noen som garanterer at løsningene deres er alltid operativ og fungerer til hver tid. Og det kan altså gå på mye mer enn bare at serveren og tjenestene oppe. Vi kan også, og andre kan også gjøre, men som eksempel, vi går også inn og analyserer. For eksempel, hvis det er sånn at om morgenen så ser vi at det ordret som har kommet inn i går kveld, som ikke har havnet i ERP-løsninger. Kanskje på grunn av at noen har glemt å oppdatere noe i ERP-løsninger. Kanskje det er en pris som ikke har vært oppdatert riktig. Altså et eller annet som stopper det. Sånne ting som kanskje ikke tenker på til vanlig. Det kan en nå kjøpe tjenester for. Så i stedet for at en skal ha egne folk og bruke den tiden som ressurser til sånne ting, så kan en betale en fast pris i måneden og ha en helt forutsigbarhet i forhold til kostnad og at den har operative løsninger. Ja. Vær litt tilbake igjen. Prosess, som sagt, viktig. I et sånt prosjekt så går det også mye på å lære internt at den jobber på andre måter. På teknikk og i forhold til organisasjon. Kan si Lov, eller VRV, Lov Bonito i Singapore, de startet jo fra scratch. Men andre bedrifter er kanskje i den situasjonen at med innføring av e-handel og kommunikasjon andre veien til sine leverandører, så
kan de kanskje fjerne noen ledd. Kanskje de både har fjernet et forhandelledd. Kanskje de fjerner et ledd med at du transporterer varene til eget hus før du leverer dem til kunde. Og da går jo det mye på å endre prosessene i bedriften. Kanskje i stedet for å ha fokus på ditt eget lagerhold, så må du ha fokus på at leverandøren i Kina leverer til riktig tid. Fordi at varene går direkte til kunde. Siste kapitlet går en del på etikk. Jeg har ikke fokusert så mye på det. Kanskje enda mer relevant for en del andre bransjer enn det vi jobber i. Altså det en må være bevisst på, det er jo at når en går ut med sånne ting på nett, så er det et regelverk som må forholdes til. Og den boka her, den er jo er vel skrevet i USA, tror jeg. Og det er ikke rart at de også fokuserer ganske mye på det, for det at det er den som er mest opptatt av det. Du har jo bedrifter som Apple og andre som tviholder på sitt. Jeg skulle lage en PowerPoint der jeg brukte noen eksempel. Da fant jeg ut at de bildedatabasene som vi bruker, der vi kan plukke ulike bilder, så var det ikke mulig å plukke et eksempel på en Mac eller en iPad og bruke kommersielt for oss. Så du kunne plukke mye annet fra andre leverandører, men jeg kunne altså ikke lage en PowerPoint som, jeg kunne sikkert brukt den her, men hvis jeg hadde gått til en kunde, så kunne ikke jeg brukt et bilde av en Apple device uten at jeg hadde spesiell tillatelse. Så det er noen som er litt mer firkantet enn andre. Men det her er jo ting som en er nødt til å forholde seg til. Et eksempel er jo det at hvis en legger ut produkter som en selv, så vil jo e-handelsløsningene også være sånn at det kan være en inngangsport for en potensiell kunde til å få mer informasjon om produkter. Og sånn, våre løsninger er jo også sånn at det kan lenkes mot en annen database, kanskje det er en leverandørdatabase, der du kan gå inn og få enda mer informasjon om produktet. Kanskje teknisk informasjon. Og hvis vi selger mobiltelefoner, og jeg legger ut en mulighet til å laste ned en PDF med teknisk informasjon, så kan det hende at de gjør noe som skaper problem for meg etterpå. Fordi at Samsung eller Apple eller noen sånne stille klare krav til hva vi kan distribuere. Så man tenker kanskje gjerne distribusjon av musikk og film og sånn, men det er også relevant i den verden vi snakker om her. Ja. Privacy rights, free speech, protection og sånn. Kanskje mindre aktuelt. Men også være sikker på det at for eksempel er han ønsker å legge litt statistikk eller informasjon ut for å vise ting i forhold til produkter. Det er greit hvis en kunde går inn og legger en product review, for det har han på en måte bekreftet ved å legge den product reviewen inn der, at den her er lov å bruke. Men i andre sammenheng å hente informasjon for å fremme sine egne produkt, uten å sikre det at den som har lagd den informasjonen har godkjent det, da kan den fort havne i trøbbel. Og i den sammenheng også, være bevisst på det at det som er greit i Norge, det er ikke nødvendigvis greit i spesielt USA, men også andre land. Det er ikke sikkert at det vi legger ut i Norge kan legges ut i Frankrike, for eksempel, for der er det helt andre regler. Så som det stod tidligere også, tenke globalt, men handle ikke lokalt, men handle i forhold til lokalt marked.
da er det også viktig å tenke på sånne ting. Kanskje hvis, hvis vi for eksempel forhandler produkt, så må vi være bevisst på det at en kunde som da går inn i Frankrike, han skal ikke kunne ha tilgang til deler av produktsortimentet vårt, for vi har ikke lov til markedsføre. En ting kan være at vi stenger for å selge det, men kanskje vi er forhindret fra å legge ut informasjon om det. Så, og derfor vi kjøper amerikanske Apple-kontoer for å kunne se filmer som ikke er tilgjengelige i Norge og sånn. Så det er en måte å gå rundt det, men da har vi ISO, hvis de har gjort det, hvis de har en amerikansk konto på Apple, og kjøper en film der, så har jo jeg som konsument gjort et valg som kanskje ikke er i henhold til regelverket. Men den som har nettsida har sitt på det tørre, fordi den har begrenset meg fra en, som en norsk kunde å få tilgang til det. Og da har jo den som eier nettsida flyttet ansvaret over på meg som konsument, for at jeg har gått rundt et regelverk. Men hvis de er slepphent med sånne regelverk, så kan vi få trøbbel. Sånn jeg nevnte Stokke tidligere. Stokke har jo gått bort fra å ha produksjon selv, ha møbler, til at de stort sett bare kjøper møbler produsert andre sted. Så det ser, den bedriften har endret seg totalt de siste 15-20 årene. En annen ting som endret seg der er at de i dag har en, jeg vet ikke hvor mange, men en rekke med advokater som de bruker i ulike land for å sikre at regelverket rundt produktene deres blir holdt. Ikke minst på grunn av kopiering av produkt, så de sliter med tripp-trapp-stoler og sånn. Men også for eksempel kan det være det at noen kjøper et parti tripp-trapp i et lavprisland og selger det i et annet land med lavere, med til en lavere pris. Alle sånne ting sitter dem og følger med. Så hvis en vil prøve å være smart, så finnes det alltid noen som, i alle fall hvis en jobber med de store, Stokke er jo ikke så stor, men de har mye fokus, men jobber med de store, så er det alltid noen som sitter og følger med. Og passer på at vi forholder oss innenfor det regelverket som gjelder. Det var det jeg hadde. Er det noen ting dere lurer på, eller gjerne ville at vi skulle tatt? Det er det siste forelesningen på det temaet, stemmer det? Så, jeg vet ikke akkurat hva dere har vært igjennom tidligere, da, men det er i alle fall et interessant område, som bare kommer til å øke og øke og øke, og som jeg tror de aller fleste bedriftene som har produkt eller tjenester selv på en eller annen måte må forholde seg til i fremtiden. Så, og da kan en velge å gjøre det fordi at en må, eller gjøre det fordi at en ønsker å benytte seg av det til, for å, ja, for å gjøre sin egen bedrift bedre. Okay.